på deg, Niklas. Kom da, du må spise. Mamma skal. Sånn. Vær så god. Oi, hvor flink du er å spise. Hva synes du da om grøten? Likte du grøten, eller? Mer? Mer? Nei. Du hylte stakk, og du sa til mamma i stedet. Ser du bare på kamera til mamma? Hva det sa i stedet? Du fortalte mamma om noe. Ja. Kom. Ja, det er veldig, veldig interessant med kamera her. Veldig nysgjerrig gutt vi her. Spis den da. Kom da. Smake. Oi, du er flink å spise nå. I stedet hylte høyt. Ja, vær så god. Nei. Litt til. Kom nå, Niklas. Litt. Ops. Ok, nå stopper vi kamera.